Apropos der, før atte du det med at dere har fått å støvsugere, da? Ja, det er sant. Vi har drevet oss alltid støvsugere opp i Nærmengdalen. Ja. Det var langt opp i Nærmengdalen. Det var jo så tidlig at de hadde jo ikke fått strøm opp i dag. Hadde du ikke strøm? Nei. Hadde du solgt å støvsugere? Ja, jeg solgte med å være så mye skjøtledning. De gikk sammen med litt spleiselag. Okay. Ja, det, ja. Strømklubben. Fått egen app nå. Strømklubben.no. Er det støt? Dette er nå. Hvordan er det noen dager da? Går det å støvsugere? Nei, nå er det mye på sølvighet. Så er det små, runde helveter som går da til før. De driver rundt i USA. Tenk å ha hjemme noen gang innen man er i appen da, vet du, sjekker. Støv i huset. Dot.no. Nei, altså, det er det. Men det er service, det er det de driver to på nå, da. Det er en service, ja. Ja, det er bra. Nei, ja, men har du innstilt bare på å spille litt, da? Så vi får jord opp masse busspulvergutte en gang for henne? Ja, da, jeg kan bli med, jeg. At han har fått jordebassgitar med nå, så. Jeg tåler et støtt. Du tåler et støtt? Nei, helt støtt. Og det er ikke hemmelig at han drev oss og solgte støvsugger opp i Sartingen, for kanten ser rett og slett for Harry. De får ikke ta helt av, da. Det heter på ditt, Olav Skal, at toppegram går for fullpakke her, men han kan ikke se på Harry! Yeah! Harry, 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 Har